Vi måtte jobbe lenge med å få tak i denne ukas gjest. Han har i mange år gledet det norske håndballpublikummet med sine prestasjoner, både på landslag og for klubblag. Han spiller til daglig i Ungarn og går under kallenavnet Gærningen fra Rælingen. Her ser du torsdagens intervju med Kent Robin Tønnesen. Med oss fra Ungarn så har vi en av Norges aller, aller beste høyrebekker, og det selvfølgelig deg, Kent Robin Tønnesen. Velkommen til Tett på. Tusen takk. I går, da onsdag, så spilte dere en Champions League-kamp mot Kiel og slo kraftig tilbake etter at det ble et tap i Aalborg i forrige runde av Champions League. Hvor deilig var det å se den knusende seieren der mot blant annet Sander Sagosen og Harald Reinken? Nei, det er klart. Det er deilig. Det er alltid gøy å vinne håndballkampen. Så i hvert fall at vi klarte å reise oss etter tapet mot Aalborg forrige uke, så var det deilig å på en måte ja, gi et svar at vi skal fortsatt være med. Så nei, det var deilig. Ja, i Vestbrem så har du jo allerede fått oppleve en Champions League-finale. Det ble tap mot Vardar. Er det et sånn sesongmål nå å komme seg inn i en ny finale? Ja, det er klart. Det, altså målet til klubben her er vel egentlig alltid å skulle vinne Champions League. Vi har jo enda ikke klart det her enda, så om det skjer noe i desember hadde vært ok det. Du har vært i Vestbrem da siden 2017. Hvor godt trives du? Nei, altså jeg trives veldig godt. Det har vært fire veldig fine år, så langt. Selvfølgelig fikk jeg en skade nå i fjor vinter. Så det er vel kanskje det eneste skipet som har vært med det oppholdet her enn så langt. Men nei, det har vært fire fine år. Og så er det jo gøy, man får jo oppleve mye morsomt her også. Mange fine kamper, og fansen her er også ekstremt flinke, vil jeg si, og for å lage stemning og få opp håndballen på en fin måte. Er det jo sånn at vi ikke kan spille med fans akkurat nå for tiden, så det skal bli kult når de kommer tilbake til alle. Har du rukket å lære deg noe ungarsk i den tiden du har vært her, ass? Vet du, det er veldig lite, ass. Vi har jo hatt to trenere her så lenge, og de snakker jo bare engelsk under treninger og kamp, så i tillegg i garderoben så går det også bare engelsk, så det har vært vanskelig å lære seg ungarsk. Akkurat nå så har vi tre ungarere i laget, så jeg blir sånn at de snakker ungarsk her imellom, og så de andre snakker engelsk. Ja, da snakker du om internasjonalt lag, men det er kanskje det som skal til da, for å kunne vinne Champions League. Ja, det tror jeg. Jeg vet ikke hvor lett det hadde vært hvis det bare hadde vært ungarere her heller. Men det er klart at vi har mange nasjonaliteter, og ja, jeg føler egentlig vi har fått blitt en sammensveiset gruppe også, noe som også er veldig viktig om man skal få resultater. Vi har hørt mye om smittesituasjoner, særlig de kvinnelagene i Ungarn med Gjør og FTC og Ferencvaros. Hvordan har det vært på herresiden der nede? Da? Har vi ikke hørt så mye? Nei, det har vært helt kaos her også. Altså, vi har nå, jeg tror vi har spilt 12 eller 13 kamper så langt, så er det vel to lag som har spilt 1 eller 2 kamper så langt i sesongen, så det sier vel litt hvordan det har vært. Men vi begynte jo sesongen med at jeg tror det var 3 eller 4 lag som fikk det, og så bare balla det på seg hele veien. Vi spilte jo en kamp mot Jundrush for 2 måneder siden, og etter den kampen der så ble jo 4 av spillerne våre positive, og jeg tror det var 12 fra det laget som var positive etter den kampen også, så ja, nei, det har ikke vært helt bra altså. Hvis vi ser bort fra covid, og du snakket litt om det, at det har vært noen skader som har gjort oppholdet ditt der nede litt kjipere i noen perioder. Du røyk jo akillesen, så du mistet EM på hjemmebane. Det regner jeg med var kjipt, men hvordan står det til med kroppen nå når vi snart skal inn i VM i Egypt? Vi kommer litt mer tilbake til det VM-et, men hvordan står det til med skadesituasjonen din?
Nei, det egentlig veldig bra. Fått trent godt nå siden vi begynte i juli, og egentlig ikke hatt noen problemer siden da. Så kroppen fin, og ja, jeg føler meg egentlig veldig, veldig fint altså. Du fikk jo dette kallenavnet Gærningen fra Rælingen. Du klar for VM i Egypt, og hva tenker du om det mesterskapet som kommer i en litt krevende tid? Ja, jeg klar for det. Nå har jeg ikke vært med dit de siste to årene på grunn av skade, så det hadde vært deilig å få være med igjen. Jeg har det egentlig veldig gøy når jeg med alle gutta der, og så lenge jeg holder meg skadefri i år. Det var jo kjedelig. Jeg fikk jo akillesen der i fjor, og året før der, så brak jeg jo fingeren. Så nei, jeg veldig klar for det. Selv om det kanskje blir et litt spesielt mesterskap. Men uansett så tror jeg vi har gode sjanser, og vi kan også gå veldig langt der, tror jeg. Hvordan er det å være en del av det landslaget på høyrebekk-posisjon? Så har det lenge vært ja, Norges verkebyll, men nå virker det jo å være kanskje det største problemet til Christian Berge å velge hvem han skal spille med når det deg, Harald Reinken og Magnus Abelvik Rød. Hva tenker du om den situasjonen? Nei, først og fremst er det veldig bra for laget sin del også. Og jeg tror også det er bra for oss også, at vi har såpass høy konkurranse om plassen der. Og man vet at man må prestere hvis man skal spille, så det er klart at det hjelper en å på en måte pushe deg selv til å gjøre det beste. Og samtidig så føler jeg vi er tre gode kompiser som er der også, så vi hjelper hverandre og støtter hverandre, og noe som jeg føler er veldig bra. Du signerte tidlig i år en kontrakt som binder deg til Veszprém, i hvert fall ut denne sesongen, som vel med opsjon på ett år til. Hvor er det du på en måte har lyst til å fortsette karrieren i årene fremover? Har du noen tanker og mål om det? Jeg har faktisk ikke så mye tanker om det akkurat nå. Har egentlig bare satt meg som mål om å komme tilbake fra skaden og begynne å spille ordentlig igjen. Og så får vi se hvor det blir de neste årene. Akkurat noen sånn ønskedestinasjon har jeg vel ikke akkurat nå. Nei, ikke noe ønske om å avslutte karrieren i Norge heller? Nei, altså hvis jeg skal avslutte i Norge, så kommer det til å bli Fjellhammer. Det er barndomsklubben min, og ja, hvis jeg skulle spilt noe sted i Norge, så er det der. Og apropos Fjellhammer, følger du noe med dem tilbake i Eliten og Rema 1000-ligaen? Jeg følger faktisk veldig mye med. Mine beste kompiser, Kristian Blischnack, er jo trenere, så vi snakker veldig mye, og ja, jeg følger med hver kamp og hele pakka der, så det er moro. Det er moro at de har hentet litt poeng og, ja, og håper de klarer å holde seg. Har du trua på at Fjellhammer klarer å få bli i toppen? Ja, det tror jeg. Jeg tror det er noe spennende på gang der, og Kristian er en flink trener som tror jeg kan få de til å holde seg og klare å klatre opp over til toppen etter hvert. Jeg vet du selv har vært i Fjellhammer på besøk når du har mulighet, og det er jo et mye omtalt talent på samme posisjon hvor du selv spiller i Benjamin Berg, født i 2003. Hva synes du om han? Han er veldig, veldig bra spiller allerede nå. Han er et utrolig talent som kan nå veldig langt, så langt han selv vil, tror jeg. Og ja, hvis han fortsetter sånn, så lover vi det veldig godt. Han har startet veldig bra nå i Eliteserien og spilt veldig godt så langt. Og hvordan ser resten av desember ut for håndballlivet til Kent Robin Tønnesen? Akkurat nå så er det vi har en Champions League-kamp igjen der neste uke mot Barcelona, og så har vi en bortekamp mot Seged, tror jeg er 17. desember, og så
ligger det är det att lägga sig i hardträning då för Final Four som går i Romerike så det blir inte så mycket pauser, det blir inte så mycket julfeiring heller så det blir lite annat. Där är det många ting att följa med dig på skärmen framöver Kent Robin. Väldigt hyggligt att du kunde stille med oss från Ungern. Lycka till med kampene som kommer och så förhoppningsvis så går det inte glipp av ett VM, visst det blir VM. Nej, tack för det. Nej, vi hoppas på det. Så snackas vi. Det vi. Ha gott.